Det kaldt ute, så vi tar reviewen inne I dag. Kina har igjen produsert en ny elbil. Med oss I dag har vi en Hongqi EHS7. Mange har sett EHS9 som den største, men den markante grillen. Men dette 7-eren. Dette en 2025-modell. So tall I could give a high five to the pilot. Yeah, family tight, I keep small circle like island. I denne videoen så skal jeg vise eksteriøret, interiøret og ta med ut på en prøvetur. Jeg ønsker å finne ut om Hongqi leverer opp til det de sier at de kan gjøre når det kommer til komfort. Kan sammenligne seg med tyske premium el-SUV. Mitt navn Martin, og du ser på Carvey Media. Vi går rett på pris på denne bilen. Den har en startpris på 474 000, med toppmodellen som koster ca. 656 000. Det jo da uten kampanjer og rabatter. Bilen jeg står med her, det jo da den nest største utgaven. Du har komfort, og så har du premium, og så har du eksklusiv. Dette en premiumutgave, trekker på alle hjula. Den koster ca. med kampanjer nå 499 000. Og mange tenker 490 000, det jo en halv million kroner. Men igjen, her får du veldig mye utstyr, veldig mye kommer som standard, og det kommer jeg litt inn på etter hvert. Ytelser på denne bilen, 619 hester, 750 newton, 0-100 på 4,2 sekunder, og har en VLTP-rekkevidde på ca. 460 km. Det som skiller denne fra storebroren jo flere ting, men blant annet så det grillen. Denne har ikke den markante, jeg synes det ser litt som Rolls-Royce grill, så den litt annerledes. Det sitter noen kontinentale dekk på den, det uoriginale felger. Her ser du at dørhåndtaket går ut, beveger seg inn når du begynner å kjøre. Bilen jo lang, overkant av 5 meter. Her ser du lysene strekker seg over hele bakluka. Bagasjeromsplass, ca. 456 liter når du har seteryggen oppe. Jeg tar og setter meg inn I baksetet. Jeg sa at denne bilen jo relativt lang, og her ser du at det enormt med plass. Det god takhøyde, denne har jo soltak. Men jeg sitter godt, altså. Nå har jeg stilt inn setet mitt til hvordan jeg sitter komfortabelt. Jeg sitter jo relativt bakoverlent I seteposisjonen, så jeg 1,85 høy. Men jeg ser hvor god plass det Du kan ha barneseter, det Isofix I setene her. Masse plass, så her kan du komfortabelt sitte som passasjer på langtur. Vi setter oss inn, så ser vi på bilen derfra. I disse setene sitter jeg veldig, veldig komfortabelt. Det jo myke seter, ikke nødvendigvis veldig mye sidestøtte, men sitter fortsatt komfortabelt og godt. Det nok med lagringsplass I midten, det koppholdere, det I dørene. Litt om utstyrspakka på denne bilen. Dette jo da en premiumutgave. Det da mellomsegmentet, den nest største utstyrspakka. Den har så å si alt det du trenger. Det blindsoneassistent, det soltak, det head-up display, det varme I rattet, varme I setene, ventilering, massasje, det til og med varme bak. Så her har du absolutt alt det du trenger. Du har I tillegg trådløs lading her I midten til telefonen. Infotainmentsystemet, skjerm her. Det ikke like mye enn nevnte før. Jeg glad I fysiske knapper. Her det et form for haptiske knapper, både på ratt og foran her. La oss ta en titt på infotainmentsystemet her nå. Vi har Apple CarPlay, vi har Android Auto, så har vi innstillingen på bil, dette hjemmeskjermen, radio, et helt overleit lydanlegg når vi først inne på det. Nå har jeg kjørt denne bilen I 3 dager, og da har jeg funnet ut hva som funker, og hva som ikke funker. Nå skal sies at dette subjektivt, men I hvert fall min mening. Jeg starter med det dårlige. Nummer 1, haptiske knapper. Jeg vet egentlig aldri om jeg har klart å trykke, selv om det vibrerer. Men det fungerer ikke alltid. Nummer 2, jeg synes det litt tungvint, fordi alt fungerer primært her på skjermen. Så jeg må trykke meg inn og ut, så sier jeg sitter og kjører, har på kart. Jeg tenker nå vil jeg stille litt på setejusteringene. Hvordan gjør det? Jeg må inn på menyen. Jeg finner appen og vet at den Hongqi. Da kommer jeg tilbake på forsiden, så det ikke en enkel knapp. I tillegg det at den begynner å varsle for fartsgrense, og når du passerer fartsgrensa, det gjør du på alle biler, nye biler nå I dag. Da må jeg inn på menyen her, som jeg bladder med ned, så må jeg trykke på den knapp alarm. Ikke en gang, men 2 ganger. Nummer 3. Det 2 måter å åpne bagasjeluka. Det enten via knappen her, eller så det en sensor her nede. Hvis du ser et lys, så skal du kunne tråkke på den, så vil bagasjeluka åpne seg. Men 3 gode ting jeg liker med denne bilen. Og nummer 1. Softclose på alle 4 dører. Nummer 2, magisk god sitteplass. Kjempebra. Da går jeg like så godt over på nummer 3. Det veldig gode materialvalg I hele bilen. Det skinn overalt. Vi tar med denne bilen ut på en prøvetur. Jeg vant til å kjøre Mercedes tidligere. Her har vi girspaken opp til høyre. Veldig intuitivt enkelt. Denne bilen her har jo
adaptivt understell. Det er ikke luft, men det synes jeg ikke er strengt tatt nødvendig, basert på kjøreegenskapene på denne bilen. Den flyter godt. Du merker jo at det er en stor og tung bil, men synes den ligger greit på veien. Det skal jo sies at dette er jo da premium-utgaven. Skal du ha luftunderstell, så må du opp på executive-utgaven. Eller exclusive, nå husker jeg ikke helt om jeg sier rett, men en av de to i hvert fall, det er topputgaven. Da får du luft. Men synes den flyter helt fint med det adaptive understellet. Så er det jo noen ting som er litt viktig i bil, så er det jo cruise-kontrollen. Den har jeg fått testet litt, og jeg har litt delte meninger om den. Det som er bra er jo at den er adaptiv. Jeg vil bare kommentere nå. Det nevnte jeg på de negative tingene, men nå begynner den å varsle når jeg da kommer over fartsgrensa. Da må jeg inn på menyen, og så må jeg trykke på knappen 2 ganger, så slår den seg. Her skulle jeg gjerne hatt en hurtigknapp på rattet, eller raskt tilgjengelig i midten her. Tilbake på cruise-kontroll. Det som gjør at den funker dårlig, etter min mening, er at den sliter med å lese veibanen. Har du for eksempel en trailer høyrefila på motorveien, og du skal forbikjøre i venstrefila, så kan den ofte hugge til på bremsen, fordi den tror at det ikke er nok plass å kjøre forbi. Så da leser den rett og slett trafikken dårlig. Samme er det før tunneler, så kan den hugge til på bremsene. Forhåpentligvis så vil dette bli bedre med eventuelt noen oppdateringer og videre modeller i fremtiden. Dette er jo en relativt ny modell, og det er alltid litt barnesykdommer. Så hva synes jeg egentlig om denne bilen? Totalt sett en veldig god pakke. Det er masse utstyr, og til en rimelig pris, under 500 000 for alt dette. Det synes jeg personlig er en god deal. Ja, det vil alltid være barnesykdommer, men det vil forhåpentligvis bli bedre med nye programvareoppdateringer. Hvis du likte videoen i dag, setter jeg stor pris på om du liker videoen, abonnerer på YouTube-kanalen, det gjør at vi kan vokse og få inn masse nye biler. Takk for i dag.